Velkommen til Nesverk. Her har det blitt produsert jern og stål i nesten 300 år. Fortsatt står mye av det gamle produksjonsanlegget. Det ganske unikt. Jern menneskenes viktigste metall. Denne videoguiden tar deg med på en liten utvendig omvisning, så du får se hvordan de produserte jern og stål på de gamle norske jernverkene. De viktigste innsatsfaktorene var jernmalm, trekull, vannkraft og fagfolk. Kom og bli med, så setter vi i gang.